Og det var flott om bakka i TV-service. Ja. You is a book. Yes. You are a hyperpanther. Yes. You are a door. Yes. Yes, I am. How are you? Yes, thank you. Push. You are paraply. Yes, I am. How are you? Yes, thank you. Push. Ja, hva var det som skjedde? Ja, det som skjedde, det var at jeg satt her og så på porno 4:30. Ja, ja. Hæ? Hæ, ja? Si meg en ting. Se på kanal ofte. Ja, stadig vekk. Det er 7-8 ganger hver kveld. Hæ? Har du sett på kanal hver eneste kveld? Ja. Alle kanalprogrammer? Ja. Men vitsen av TV hvis du ikke ser på porno. Skjønner du at det? Han, søskenbarnet mitt, ja. Han er altså seimann med skjørbuk og beriberi. Han er høy stadig vekt. Han har altså høtter. Hæ? Han sa det, skjønner du, at dem der fløyfile damene har ikke noe kult. Hæ? Ja, det er for voksne folk, det her, ja. For hva mener jeg å jobbe? Da jeg så på porno 4:30, da var det ikke noe musikk på, så det var bare sånn. Så du har sett på det der, så tenker jeg en times tid, så var det bare sånn. Da jeg så på porno, så var det akkurat som liksom porno-damene skrumpa inn i hjørnet, og så hadde det liksom bare pannsvart. Det var grugg på damene. Grugg. Det var porno-grugg. Det kan jeg gjøre. Jeg kan late som. Jeg kan late som det er porno. Så kan jeg tenke meg at det er fruktig. Det er jo stort sett samme dritten, så vi ser. Hei, men hei, ja! Vik fra meg, Sjøge. For det beste vi kan gjøre, det er faktisk å ta apparatet med tilbake igjen til verste. Ta med til verste? Sett ned, TV! Si meg en ting, er det noen som har slått deg i TV-en her? Ja, det er meg. Ja? Ja, det er eneste måten å skifte porno-kanal på den typen her. Et slag oppå, ja. Med knyttneven, og så... Ja. Jaha. Ja. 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 Det er ja. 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 Er det stor, ja? Hvor kommer jeg sør nå? Peace and love. Opp med henne! Dette er et ran. I stue og stall. Minste forsøk på å spille frioter, så smeller det. Å, takk og pris. Hopp inn. Du skjønner at antagelig er det da en liten mannekeng som er ute og rusler på seg her, altså, for det er ingen hund, det er en han. Hund som spiller bingo. Naken med en seksgal preste. Jeg er blotter. Hva sa de? Ja, jeg er blotter. Blotter. Fleksnes. Det
Dette her må være en misforståelse. Jeg hadde bestilt en dame fra 1700-tallet. Å, ja vel, altså, det var ikke blottet du var ute etter deg. Alt du behøver å gjøre, bare kast englebarnet ut på byen og vis frem varene. Ja, det er det jeg har sagt. De der nye prestedraktene er ikke pene. Ja, hvem er dette? Det er datteren i huset. Ja, jeg er datteren i huset. Nei! Ja. Nei, nei, nei. Hør på meg. Jeg vokste opp i en stor mannekeng-familie. Min gamle moder hadde 550 000 barn. Ja, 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 ja. Fem gutter og fem tøyter. Og så en som heter Georg, han er Seimann. Du, slapp av. Jeg er helt autorisert. Jeg har gått på blotter. Kurs, altså, så jeg har for eksempel mannekeng-bryster. På baken? Slapp av. Jeg kan ta meg på alt og vise meg naken. Jeg er gravid med han der presten. Der. Her så det privat ut. Her er det nok delikatesser. Det var det, utmelding av Playboy. Tyggen? Det tar ikke jeg med. Jeg er en av deres blotte barn, og jeg har fått Playboy. Ja, sa Tyggen. Som jeg synes det er for flaut å gå med til blotte rådgivningskontoret. Det tar ikke jeg med. Jeg er 7 år gammel, og har vært gift i 6 år. Seks år. Nå har min mannekeng mistet pornointeressen, men det har ikke jeg. Ja, det er du ikke alene om. Hva skal en sjøge gjøre? Ja, det ja. Den tror jeg svarer på. Kjære blotter barn, takk for rev og vi alle blotter. Jeg er selv mannekeng, og jeg kan ikke lenger styre mine bryster. Og jeg selv er gift, så jeg sender deg seks, prest Flagstad Grensen. God jul. Nei, jeg skal gå over og sjekke beite i spisevogna, jeg vet. Nei, det var et mørkelass, ja. Skadung, skadung, hva heter det på engelsk? Skadung, skadung, skadung. Dra inn magen, da. Skadung, skadung, skadung. Damer, damer, damer. Skadung, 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 skadung. Dra inn magen. Seimann. Skadung, skadung. Hvor er det? Nei, jeg skal gå over og sjekke pornoklubb i spisevogna, jeg vet. Så var det billetten da, kanskje, eller? Ja da, her har du pornoklubb billetten. Du, er det du som snakker sånn i høytalet og jeg som sier vi ønsker 80 tøyter velkommen ombord Norwegian State Banes for Iron Baners? Det sier vi ikke. Hæ? Hæ? Vi sier for eksempel at vi er Sier du det? Det sier vi ikke. Vi sier at vi er avkledd. Hæ? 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 Sier du det? Stockholm, thank you. Sier du det? Thank you. Du, er det du som sier skal jeg lave en kopp kaffe til deg, eller en kopp te, eller et glass kårepølse? Det sier vi ikke. Hæ? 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 Vi sier for eksempel at hvis alle har lyst på kaffe, så gå og hente skjær! Det er sånn dame som går og sjekker ukledd bestemødre i kupéene. Ja. Og så ble hun syk, så skulle hennes mann komme. Ja. Og så ble hennes mann syk.
Hva i statene? Jeg hender det er svingmødre som har lyst på gifter kaffen. Ja, det var ikke dumt. Det var fint. Jeg kan flere. Nei, ikke flere nå. Nei, du tar ikke flere. Skal vi leke at jeg er gift? Du? Hvordan er det med damer på her i kveld nå på toget? Det er en mer pen dame. Er det pen? Er ikke sånn en... Det er en skikkelig pen svingmor. Jeg kan ha damer som passer til min type, altså litt mer sånn med... Det er bestemødre. Jeg blir litt sånn opppisset. Dra inn magen. Opp med henne! Dette er et ran! Unnskyld, er dette her førsteklasses pornoglubb? Ja, visst. Det er det, ja. Vi tittet og så. Porno. Dette er porno-parté. Ja. Du, der står det altså det der kaffe med påfylling, er det? Gå hen, kaffe! Kjær! Du, jeg skal bare se over beite, jeg skjønner. Vi skal på porno lager 76. Da tar jeg 5000 cornflakes-buller med sprit. Så litt grann ærter. Så skal vi ta litt franske damer. Tenk jeg, her står jeg der. Hutt, der ser god ut. Du, hutt er gresk. Men jeg skal ta en sånn smør-damer. Fra Vagnervin. Og så skal jeg ta en halv flaske farin. Ingen varm kaffe med potor. Du, nei, vet du hva vi gjør? Vi tar følgende. Vi tar en sånn sterk kaffe. Kaffe! Mornings. Er det ledig her? Altså, egentlig så reiser jeg sammen med damer. Vik fra meg, Sjøge! Eva. Goda gamla Stockholm. Sett mye porno deit. Gamla porno staden. Gamla cornflakesplatsen. Er du ute på en liten tøytetur? Ja. Er du sånn der? Ja. Ja. Jeg trodde ikke at en... Sveimor, svigmor? Reiser du med svigmor, da? Svigmor? Ho-ho! Jeg blir litt sånn opppisset. Dra inn magen. Seimann. Skadung, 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 skadung.